Ok, takk skal du ha, Kjetil Rekdal, som altså har 5 poeng før kampen i dag. Tom Nordli, du gjør et ganske spennende bytte på topp, for du kjører inn Stefan Berlin. Hva er grunnen til det? Nei, jeg kjører inn Todd Jønsson nå. Det er jo de to som har mest nese for mål, og vi velger Geir Ludvig Fevang på midten også, framfor Jon Midtun Lee, så tenker vi maksimalt offensivt og prøver å gjøre det her til kontrollrommet vårt, som det var i fjor, og vi har tatt 2 poeng av 0 scoring hjemme, så det er jo ikke holdbart, selv om forholdet har vært dårlig. Så vi har snakket mye om det mentale, og hatt det med litt humor. Vi har snakket litt om kontrollrommet, og det er jo sånn, Karsten, når du er på toalettet, så å sitte på et offentlig toalett, så gjør du ikke ditt fornødende med stor jubel når du sitter en ved siden av. Men når du er på hytta og har kontroll, så trykker du på, og det er det kontrollrommet som skal hete Kristiansand stadion. Ja, du har mange fine metaforer, Tom. Takk skal du ha. Lykke til med kampen. Ok, det er altså 22 spillere, så er det Matte da, Øyvind og Nils Johan, som kan sammenlignes med første fartsprøve i Rally Mexico, etter at fartsprøven er unnagjort.